Første kapittel. Jeg vrenger av meg ytterklærne i gangen, og mamma kommer ut til meg med et smil om munnen. «Se hva jeg har til deg», sier hun og rekker meg en dagbok. På første side står det «Til Simon». Jeg skuler på mamma som fremdeles smiler. «Aldri i livet om jeg skriver i noen dagbok», sier jeg. Jeg er nemlig ingen poetisk dott slik som Runa i klassen. Hun skriver alltid lengre fortellinger enn det vi trenger, og i friminuttene leser hun bøker. I dag satte Jan fyr på boka hennes. Hun begynte til vår store glede å gråte. Etterpå ble Jan hengt opp på en knagg av noen i sjette, og da læreren kom for å ta han ned, sa han at Jan egentlig bare hadde godt av å henge der, så slem som han hadde vært mot Runa. «Ikke tro at du kan skremme meg i rottetrynet», svarte Jan. «Jeg tror jeg elsker Jan. Han er så slem. Ikke engang de store guttene kan stoppe kjeften på han, og de må være flere enn to for å banke han. Jan er min aller beste venn. Mamma synes vi er uspiselige. Nå henger hun opp klærne mine, og jeg lurer på hvorfor hun fremdeles smiler så lurt. Er det noe jeg ikke vet?»